Ja, dat is van boer. Takk til den ene personen som satte i gang. Men det som er digg med det, jeg endelig kom meg ut av et kollektiv helvete. Jeg har alltid bodd i kollektiv hele mitt liv, og det er det verste. Er det noen som bor i kollektiv her? Det er helt jævlig. Altså, det er, kollektiv, liksom, det er så mange regler og normer som foregår kun inni et kollektiv. Altså, det er en sted der folk får lov til å oppføre seg som ravende psykopater, uten at man får liksom, noe som helst på seg. Man kan si ting som, «Hvem har lånt gaffelen min?» Hæ? Og kan si sånne ting som «Det mangler en skjei, oh boy!» Oppi her. Noen som har tatt det, noen som vil tilstå. Hvem som har tatt en skjei, oh boy, av meg? Jeg kjenner at vekten er litt lettere enn det han var i går. Folk er paranoid. Folk skriver navnet sitt på alt. På klærne, på maten, på kaffen. Jeg bodde med en fyr som hadde navn i samedrakten sin. Og da tenker jeg, hva er du redd for? Hva er du redd for? Du som kommer hjem, så sitter der liksom naken i samedrakten din og spiller PlayStation. Ja, faen, er det din? Kanskje det verste jeg visste med å bo i kollektiv, det er at veggene, altså alle soverommene er selvfølgelig rett ved siden av hverandre, og veggene er så jævlig tynne. Veggene er liksom laget av matpapir og tapet. De flagrer i vinden. Jeg kunne høre folk klø seg i skjegget gjennom veggen. Jeg kunne liksom høre sokker falle. Det var så tynne vegger, mine damer og herrer, at jeg kunne høre stille sex. Og når du kan høre stille sex, så er det faen meg bedre å høre god, gammeldags, vanlig sex, ikke det? Enn å ligge våken og høre på sånn...